alle tiderne vi har alltid lyst til å vinne, selvfølgelig, siden det er siste året vårt. Så jeg tror den kan bli veldig slitsom, men det er verdt det, alltid. Volda ungdomsskole er i full gang med forberedelsene til Grand Prix-forestillingen denne uka. Elevene i 10C skal fremføre et nummer inspirert av Pride. Altså, det er jo et viktig tema, så det er et fint tema å liksom prate positivt det som går. Pride er veldig fargerikt, og det er et tema med et veldig godt budskap om at alle er velkommen, og man skal være seg selv og så videre, og alt i stedet for. Så vi tenkte det var veldig Grand Prix-aktig, et som kom masse farge i det, budskapet, og vi tenkte det ikke var så veldig utfordrende, men det hadde jo vært. Andrea mener at musikkkonkurransen er med på å bygge et godt sosialt miljø på skolen. Vi kommer automatisk nærmere hverandre fordi vi hjelper hverandre. Nå er det ikke noe med at man er delt opp i venngrupper. Nå er alle i lag og vi samarbeider, og det må vi nesten for at vi skal få et bra show. Ja, det å være sosial, og alle skal være knyttet til hverandre, og ingen skal bli utestengt og sånt. Så til slutt, hvem kommer til å vinne? Altså, vi satser jo på det oss da, men jeg tror kanskje de som har Paris, de er veldig flinke, og de har kommet på fjerdeplass før. De tror jeg er kanskje den største motstanderen vi har i år da, men vi skal slå dem. Vi skal i hvert fall satse på å gjøre det.